Hei og velkommen til dagens luke I ØIL fotballs julekalender. I dag har vi pratet med to av spillerne på ØILs damelag. Følg med. Velkommen til julestudio, Anna og Malin. Tusen takk. Hva synes du om julestudio? Veldig, veldig fint. Veldig julete. Ja, godt og varmt? Ja, godt og varmt. Jeg liker det. Det morsomt. Dette årets assist I første divisjon? Ja, kanskje ikke årets, men den bra I hvert fall. Det bra, og så har vi din klipp. Ja, det I hvert fall årets mål. årets tydelige mål. og feiring. det din go-to feiring? Ja, faktisk. Hva det du prøver på? Det sånn? Det ingenting. Det null tanke. Det ren eufori. Ja, og det var ikke så mye, faktisk ikke så mye fordi jeg skårte, men vi hentet det jo inn. Så nå var jeg sånn, nå vinner vi! Nå vinner vi! og det som regel det som skjer med. Ja. Skal vi feire litt på det? Ja, vi kan det. Jeg skal skåre på det neste år, så da blir jeg litt mer ruttet. Ja. Malin, har du et favorittøyeblikk fra sesongen 2020? Sånn, det må være Janken Jansch, som ikke har spilt noe særlig skadet hele tiden. Kommer inn og skårer, og det var alle begynte å gråte litt etterpå. Jeg inkluderte Janken selv. Ja. Så ja, det var veldig fint. Det var det. Riktig mål. Og så tok jeg mitt eget navn, Anna. Ja, jeg tok også mitt eget navn. Ja, okay. Hvem av dere to mest sannsynlig til å google seg selv? Ups. Tar den. Men hvis du tar hele laget, hvem mest sannsynlig til å google seg selv, tror dere? Hele laget? Ja. Det ikke meg. Ine nå. Ja, Ine ser seg selv. Catwalk in. Fint. Ine årets gjennombrudd. Ja. Søker ut på. Hvem av dere to klager med på dommeren? Lett. Hvem flinkest til å synge? Nei. Det deg. Okay. Ja. Det må vi komme til bunns I. Ja, det jeg elendig. Ja. Få høre da. Nei. jeg trodde du skulle gjøre det! Hvem har mest drag? Hvem donerer mest til bortkassa? Bortkjøpen selv! Ja. Vil du være det neste sesongen? Nei. Det jævlig sånn. Spørsmål nummer 1. Fire av spillerne på damelaget fikk totalt 3 gule kort. Nevn minst 2 av dem. Anna! Det var Anna. Selma, Josh, Kristin. Tenkte bare nevne 2. Og jeg danset 3 av dem. Du må nevne minst 2 av de 4. Hvilke 2 går du for? Du må treffe på begge. Josh og Kristin. Det feil. Nei, det riktig. Det riktig. Hvem tror du de 2 andre er? Selma? Hvor mange gule sa du? 3? 3. Anna? jeg sa ikke meg selv, jeg. Selma. Anja Avdal. Ja. Anna. Kristin og Josh. Ikke Selma? Jo, Selma. Men hun hadde 2 fra toppserien. Åja! Ja, ja, det, ja. Så hadde hun 1 for oss. Så da ble det 3. Okay. Ja, ja, ja. Ja. Spørsmål nummer 2. Fullfør ultrasangen. Hei hå, hei hå.
Anna, vi kjører Hylletog. Det visste jeg jo. Hei, hei, hei. Da fikk vi svaret på den I sted. 2-0. Spørsmål nummer 3. Hvem styreleder for ØL fotball? Anna Val. Tom Streger! Anna. Tom Brink. 3-0. Spørsmål nummer 4. Det holder med fornavn. Hva heter 18-åringene som startet Ultras? Anna, Emil og Jørgen. 4-0. Spørsmål nummer 5. Hva heter, det holder med fornavn, kona til Kjøl? Det vet jeg vel sikkert. Du vet det. Ikke si det hvis du vet. Gry. Nei, jeg vet ikke. Du jobber med... Kjøl, ikke ja. Kona. Torer. Nei, det mammaen min, da. Jeg vet det. Britt. Ah, det visste jeg. Det sier han jo hele tiden. Ja. Britt. Jeg skal ikke banne på video. Ikke banne. Ikke ta det med. Nå har jeg høye forventninger. Nei. Spørsmål nummer 6. Hva ble stillingen mellom herrelaget og BVH I siste seriekamp? Anna. Nei. 4-0. 5-0 til Anna. Altså, det, jeg... Ja. I starten var jeg treg, det så kunne jeg ikke. I hjemmekampen mot Fløya ble det 3-3. Hvem skårte mål nummer 1 og 2 for Øyvind? Apli? Ja. Josh. Feil. Anna. Ja. Mia skårte første. Og ja, Fløya. Ja, unnskyld. Det var samme person som hadde spørsmålet. Åja, var det Mia det skorti? Nei, Mia, Mia Mari. Hjemmekampen. Mia ja. Mari. Mia skorti ikke hjemmekampen. Jo, kjøler han I krysset. Mia Mari. Tydeligvis ikke da, hvis det samme. Mia Mari. Svaret en person. Anja Avdal. Nei. Kristin? Nei, du skorti siste. Du svarte jo rett. Men så mente du at du ikke at det var flere spørsmålet. Har Mari skort begge? Eller har Mia skort begge? Mia skort begge. Hæ, det gjorde det. Det står det på fotballet. Nei, det gjorde ikke. Det feil. Ja. Det var Mia køllet I krysset, og så skorte Mari på heading. Ja, ja. Okay, så, ja da har Mari et mindre mål. Og statsene til ja, ja. En... Ja, Mia har ikke skort. Nå blir jeg den. Ja, det feil også. Mia har skort ikke to. Spørsmål nummer 7. Mari kan ta den, hvis du vil. I kampen! På ferd arena Oslo mellom Øyvind og Fløya. Hvem var det som skårte Øyvinds mål nummer? Malin. Nummer. Nå vet du ikke hele spørsmålet. Nei, du får prøve. Ja, jeg vet at Mia skårte seg siden, ja. Og det riktig! Yes!